Leksjon 1. Sportens skiftende natur. Hei, Anna. Kan jeg få tankene dine om noe relatert til sport? Jeg er litt motstridende om et bestemt problem. Absolutt. John, hva tenker du på når det gjelder sportsverden? Vel, du vet hvordan hele begrepet amatørisme pleide å være et kjerneprinsipp i konkurranseidrett, ikke sant? Ja, jeg er kjent med det. Det ble sett på som en måte å opprettholde renheten og integriteten til atletisk konkurranse. Nøyaktig, men det virker som om filosofien virkelig har endret seg over tid, tror du ikke? Du har rett. Grensen mellom amatør og profesjonell har blitt stadig mer uskarp, spesielt på de høyeste nivåene av sport. Ja, jeg mener, det pleide å være skandaløst hvis en idrettsutøver ble tatt i å godta noen form for betaling eller godkjenningsavtale. Absolutt. Det ble sett på som et svik mot amatørånden. Men nå er selv olympiske idrettsutøvere åpent profesjonelle. Nettopp, og det får meg til å lure på om det skiftet har vært i strid med den underliggende idrettsfilosofien. Det er et interessant poeng. Du tror kommersialiseringen av sport har erodert noe av renheten og idealene som pleide å definere det? På en måte, ja. Jeg mener, hele begrepet amatørisme handlet om å opprettholde like vilkår, ikke sant? Ikke sant. Det var ment å sikre at atletisk suksess utelukkende var basert på dyktighet og engasjement, ikke økonomiske ressurser. Nøyaktig, men nå har du disse megavelstående idrettsutøverne og lagene som egentlig kan kjøpe seg til seier. Jeg ser hva du kommer til. Fremveksten av profesjonalitet har introdusert mye mer ulikhet i ligningen. Nettopp, det føles som om idrettens etos har skiftet fra å handle om den rene jakten på fortreffelighet til å handle mer om penger og skuespill. Det er en veldig gjennomtenkt observasjon, John. Det ser ut til å motsi noen av kjerneverdiene som idrett opprinnelig ble bygget på. Ja, det er et komplekst problem. Jeg er nysgjerrig på å høre din oppfatning. Tror du utviklingen av sport har vært positiv eller negativ generelt? Det er et flott spørsmål. Jeg tror det er fordeler for både amatør- og profesjonelle modeller. Men det er absolutt verdt å undersøke hvordan endringene har påvirket den underliggende konkurranseånden. Helt enig. Det er et nyansert tema. Helt sikkert. Uansett, takk for at du chattet dette med meg, Anna. Det er nyttig å få perspektivet ditt. Selvfølgelig. John, jeg er alltid glad for å utforske denne typen tankevekkende diskusjoner rundt sport og samfunn. Mye å pakke ut der. Absolutt. Greit, jeg burde gå, men dette var flott. Vi ses senere. Leksjon 2. Å møte utfordringer med tillit. Hei, Anna. Kan jeg sprette noe av deg? Jeg føler meg litt stresset over en kommende utfordring. Sikker. John, hva er det som skjer? Jeg låner gjerne et øre og ser om jeg kan gi noen råd. Vel, det er et stort prosjekt på jobb som jeg har fått i oppgave å lede, og for å være ærlig, føler jeg meg litt utenfor dybden. Jeg skjønner. Hva er det med dette prosjektet som får deg til å føle deg stresset? Jeg antar at det bare er omfanget og kompleksiteten i det. Det skyver virkelig grensene for min erfaring og kompetanse.
Jeg forstår. Å takle en betydelig utfordring kan definitivt være skremmende. Men du vet, det er også en mulighet for vekst. Det er et godt poeng. Jeg antar at jeg kunne se på det på den måten. Det er bare vanskelig å ikke fokusere på alle måtene jeg kan mislykkes, vet du? Jeg hører deg. Det er lett å bli fanget opp i verste fall. Men prøv å omformulere det som en sjanse til å bevise hva du er i stand til. Ok, det er et interessant perspektiv. Hvordan foreslår du at jeg nærmer meg dette på en mer positiv måte? Vel, først av alt, ikke vær for hard mot deg selv. Erkjenn at det er et stort foretak, men anerkjenn også dine styrker og kvalifikasjoner. Greit, ok. Jeg bør fokusere på styrkene mine i stedet for å dvele ved svakhetene mine. Nøyaktig, og del prosjektet ned i mindre, mer håndterbare trinn. Ta tak i det stikke for stikke i stedet for å bli overveldet av helheten. Det gir mening. Del den ned i små oppgaver. Jeg kan definitivt gjøre det. Absolutt. Og ikke vær redd for å be om hjelp eller veiledning fra teamet eller mentorene dine. Lene deg på støttesystemet ditt. Bra samtale. Jeg har mange dyktige mennesker rundt meg som jeg kan utnytte. Jeg burde ikke prøve å gjøre alt dette på egen hånd. Nettopp. Og til slutt, prøv å opprettholde en positiv, selvsikker tankegang. Visualiser deg selv som lykkes, ikke svikter. Det er en interessant teknikk. Visualisere det positive resultatet i stedet for det negative. Ja, det kan være veldig kraftig. Det hjelper med å programmere underbevisstheten din til å tro på din evne til å overvinne utfordringen. Jeg liker det. Ok, du har gitt meg mange gode råd her, Anna. Jeg føler meg mye mer rustet til å takle dette nå. Jeg er så glad for at jeg kunne bidra til å gi et nytt perspektiv, John. Husk at du har dette. Hold fokus og stol på deg selv. Vil gjøre det. Tusen takk for at du tok deg tid til å snakke dette gjennom med meg. Jeg setter stor pris på det. Når som helst, John. Jeg er alltid glad for å gi et støttende øre og dele strategier for å navigere i livets utfordringer. Kjempebra. Greit, jeg burde gå, men dette var veldig nyttig. Vi ses senere. Leksjon 3. Treningsrutinedebatten. Hei, Anna. Kan jeg få innspill på noe relatert til kondisjon? Jeg er nysgjerrig på å høre tankene dine. Absolutt. John, hva tenker du på når det gjelder kondisjon? Vel, jeg har prøvd å finne den perfekte treningsrutinen. Vet du, jeg er splittet mellom å fokusere mer på kondisjonstrening eller styrketrening. Jeg skjønner. Det er et interessant dilemma. Hva har du gjort så langt i treningsregimet ditt? Akkurat nå sikter jeg på omtrent 30 minutter med kondisjonstrening og 15 minutter strekk per dag. Det er en god balanse. Men hva med styrketrening? Føler du at du forsømmer det aspektet? Det er tingen, jeg har liksom sparket på styrketreningen. Jeg antar at jeg bare er mer tiltrukket av cardio. Jeg kan forstå appellen til cardio, men det er viktig å ikke overse fordelene med styrketrening også.
Du gjør et godt poeng. Hva tror du den ideelle balansen bør være mellom de to? Vel, det avhenger virkelig av dine spesifikke treningsmål, men generelt vil jeg anbefale å sikte på et forhold på 2, 1 eller 3, 1 mellom styrketrening og cardio. Ok, det er interessant. Jeg hadde ikke vurdert en slik splittelse. Kan du utdype litt mer? Sikker. Grunnen til at jeg foreslår å fokusere litt mer på styrketrening er at det bidrar til å bygge og opprettholde muskelmasse, noe som er så viktig for generell helse og kondisjon. Jeg skjønner. Så styrketreningen vil utfylle kardioen når det gjelder å få en godt avrundet trening. Nøyaktig. Kardioen er flott for kardiovaskulær helse og kaloriforbrenning, men styrketreningen hjelper til med å støtte det ved å øke muskeltonen og stoffskiftet. Det gir mye mening. Jeg antar at jeg har forsømt det muskelbyggende aspektet i rutinen min. Det er en vanlig feil, men det er viktig å finne den balansen. Prøv kanskje å starte med 20–25 minutter kondisjonstrening og 10–15 minutter styrketrening. Ok, jeg kan definitivt jobbe med å justere rutinen min slik. Takk for gode råd, Anna. Selvfølgelig. John, fitness handler om å finne det som fungerer best for dine individuelle behov og mål. Gi meg beskjed hvis du har andre spørsmål. Vil gjøre det. Setter pris på at du tok deg tid til å lede meg gjennom dette. Det har gitt meg mye å tenke på. Når som helst. Ønsker deg lykke til med treningsreisen din. Hold deg konsekvent og stol på prosessen. Takk, det skal jeg. Vi ses senere, Anna. Leksjon 4. Navigere transportalternativer. God morgen, Anna. Hei, jeg ville spørre deg om noe relatert til transport, hvis du ikke har noe imot det. Hei der. Ikke i det hele tatt. Jeg prater gjerne om transport. Hva tenker du på? Vel, jeg har prøvd å finne den beste måten å komme meg rundt i byen i disse dager, og jeg er litt splittet mellom noen for forskjellige alternativer. Ok, jeg skjønner. Hva vurderer du som potensielle transportformer? Jeg prøver hovedsakelig å bestemme meg mellom å ta bussen, sykle min, eller bruke en rideskjærtjeneste som Uber eller Lyft. Jeg skjønner. Dette er alle gyldige alternativer, hver med sine egne fordeler og ulemper. Hvilke faktorer veier du i avgjørelsen din? Jeg antar at de viktigste tingene jeg prøver å balansere er bekvemmelighet, kostnad og miljøpåvirkning. Det er en flott tilnærming. Dette er alle veldig viktige hensyn når du velger hvordan du skal komme deg rundt. Nøyaktig. Jeg mener, bussen er sannsynligvis det mest miljøvennlige alternativet, men det kan være mindre praktisk, vet du? Definitivt. Bussruter og rutetider stemmer ikke alltid perfekt overens med våre behov. Hva med sykling? Det er et godt poeng. Sykling kan være en fin mellomvei, bra for miljøet og gir meg litt fleksibilitet. Ikke sant, og det er også en fin måte å få litt trening som en del av pendlingen din. Har du tatt hensyn til ting som vær og avstand? Det er et godt spørsmål. Været er definitivt en vurdering, og avstanden til destinasjonen min kan variere ganske mye.
Ok, så det er her rideskjær-alternativene som Uber eller Lyft kan komme til nytte, spesielt for lengre turer eller dårlig vær. Ja, det er en god avgjørelse. De er sannsynligvis de mest praktiske, men definitivt dyrere enn bussen eller sikring. Nøyaktig. Det handler om å veie avveiningene og finne ut hva som passer best for dine spesifikke behov og budsjett. Absolutt. Du har gitt meg mye å tenke på. Jeg setter stor pris på at du tok deg tid til å gå gjennom dette med meg. Glad for å hjelpe, John. Transport kan være en vanskelig ting å navigere, men jeg er sikker på at du finner den rette løsningen for deg. Takk, jeg vil definitivt huske rådene dine når jeg tar min beslutning. Greit, jeg burde gå, men dette var flott. Høres bra ut. Gi meg beskjed hvis du har andre transportspørsmål som kommer opp. Ta vare på. Vil gjøre det. Takk igjen, Anna. Vi ses senere. Leksjon 5. Nettverksstrategier. Hei, Anna. Kan jeg velge hjernen din om nettverk? Jeg kom nettopp tilbake fra en stor bransjebegivenhet. Definitivt. Jeg prøvde ikke bare å samle så mange visittkort som mulig. Jeg fokuserte på å ha ekte samtaler. Det er så viktig. Og fant du noen spesielle teknikker som var nyttige for å legge til rette for de meningsfulle utvekslingene? Vel, jeg gjorde et poeng av å virkelig lytte til hva folk sa, stille oppfølgingsspørsmål og prøve å finne felles grunnlag. Det er en flott strategi. Aktivt å lytte og finne måter å forholde seg på et personlig nivå kan gå langt. Absolutt. Jeg prøvde også å posisjonere meg selv som mer av en ressurs i stedet for bare noen som ønsker å selge, vet du. Det er en innsiktsfull tilnærming. Posisjonere deg selv som en samarbeidspartner i stedet for en ren transaksjonsaktør. Nøyaktig. Jeg ønsket å vise at jeg virkelig var interessert i å hjelpe, ikke bare markedsføre meg selv. Det er fantastisk, John. Det høres ut som om du virkelig spikret kunsten med effektivt nettverk på dette arrangementet. Jeg håper det. Jeg føler meg ganske bra med forbindelsene jeg opprettet og potensialet de har. Det er fantastisk. Å opprettholde og pleie de nye forholdene vil være nøkkelen fremover. Definitivt. Jeg planlegger å følge opp med alle og se hvordan jeg kan fortsette å gi verdi. Utmerket. At konsistens og oppfølging vil være så viktig. Godt gjort med å navigere i nettverksprosessen. Takk, Anna. Jeg setter stor pris på at du tar deg tid til å prate om dette.
Det er nyttig å få din innsikt. Selvfølgelig. John, nettverk er en så viktig ferdighet, og det er flott å se deg nærme deg det så gjennomtenkt. Fortsett det flotte arbeidet. Vil gjøre det? Greit, jeg burde gå, men dette var veldig verdifullt. Vi ses senere. Leksjon 6. Lokket på Bali. Hei Anna, jeg har alltid hatt lyst til å besøke Bali. Hva vet du om attraksjonene der? Bali er et så fantastisk og kulturelt rikt reisemål. Det er så mye å se og gjøre. Virkelig? Hva er noen av de største attraksjonene som skiller seg ut for deg? Vel, de vakre hinduistiske templene er et stort trekkplaster, som de berømte Tana Lot og Uluwatu-templene. Ja, jeg har sett bilder av dem, og de ser helt fantastiske ut. Definitivt. Og det naturlige landskapet er bare utrolig. De frodige, terrasserte rismarkene, fantastiske strender og majestetiske vulkaner. Wow, det høres ut som min type sted. Jeg elsker å være fordypet i vakre naturlige miljøer. Meg også. Og de kulturelle opplevelsene er virkelig unike. Du kan besøke tradisjonelle landsbyer, se livlige danseforestillinger, og lære om lokal kunst og håndverk. Det er kjempebra. Jeg vil gjerne få en dypere forståelse av den balinesiske kulturen og livsstilen. Absolutt. Og maten er utenfor denne verden, så fersk, smakfull og unik for regionen. Du selger meg virkelig på Bali, Anna. Jeg føler at jeg må begynne å planlegge en tur dit snart. Det burde du absolutt. Det er et så spesielt sted. Kombinasjonen av naturlig skjønnhet, rik kultur og varm gjestfrihet er virkelig uten sidestykke. Ok, du har overbevist meg. Bali kommer på min reiseliste. Takk for den fantastiske oversikten. Det er en fornøyelse, John. Jeg er sikker på at du vil ha en fantastisk tid hvis du får sjansen til å besøke. Gi meg beskjed hvis du trenger andre Bali-tips. Vil gjøre det. Setter pris på det. Vi ses senere. Leksjon 7. Bestill det perfekte hotellrommet. Hei Anna, jeg prøver å bestille hotell for en kommende tur og kan bruke innspillene dine. Hva tror du er noen viktige ting å vurdere? Å bestille hotell kan definitivt være en viktig del av turplanleggingen. Hva slags tur er dette for? Forretninger eller fornøyelser? Det er faktisk litt av begge deler, en arbeidskonferanse, men jeg håper å forlenge oppholdet mitt og gjøre litt sightseeing også. Ok, det gir mening. I så fall vil jeg foreslå å lete etter et hotell som kan imøtekomme både dine profesjonelle og personlige behov. Godt poeng. Noen spesifikke anbefalinger om hva du skal fokusere på? Vel, til å begynne med, vil jeg se på romalternativene. Se om du kan finne en i en høyere etasje, da de pleier å være roligere. Ja, det er et flott tips. Jeg skal sørge for å sjekke romtilgjengelighet for de øverste etasjene. Og hvis mulig, prøv å få et rom med fin utsikt, selv om det koster litt mer. Det kan virkelig forbedre din generelle opplevelse. Det høres nydelig ut.
Et rom med flott utsikt ville være veldig fint, spesielt for fritidsdelen av Tun. Definitivt. Og ikke glem å se på hotellets fasiliteter og tjenester, som treningssenteret, bassenget eller forretningssenteret. Bra samtale. Slike fasiliteter på stedet kan være veldig nyttige, spesielt hvis jeg vil snike meg inn en treningsøkt i løpet av nedetiden. Nøyaktig. Og hvis du skal gjøre noe arbeid på hotellet, må du sørge for at rommet har et komfortabelt arbeidsområde. Ikke sant? Det er en veldig viktig vurdering. Jeg må sørge for at jeg har et solid sted for å få gjort litt arbeid. Absolutt. Og selvfølgelig plasseringen av hotellet i forhold til konferansestedet og eventuelle sightseeingsteder du vil treffe. Utmerket poeng. Jeg må kartlegge alt for å finne den mest praktiske sentrale beliggenheten. Høres ut som om du er på rett spor, John. Bare gi meg beskjed hvis du trenger andre hotellbestillingstips når du begrenser alternativene dine. Vil gjøre det. Tusen takk, Anna. Dette har vært veldig nyttig. Du har gitt meg mange gode ting å huske på. Glad for å hjelpe. Ønsker deg lykke til med å finne det perfekte hotellet for din kommende tur. Setter pris på det. Greit, jeg burde gå, men jeg skal sørge for å ta noen endelige valg av deg. Leksjon 8. Overvinne laster. Hei, Anna. Jeg har hatt lyst til å snakke med deg om noe viktig, og overvinne noen personlige laster. Jeg skjønner. Det er et følsomt, men viktig tema, John. Jeg er glad for å ha en åpen diskusjon om det med deg. Vel, jeg har slitt med noen usunne vaner som jeg virkelig vil bryte meg fri fra, vet du? Jeg forstår. Det kan være en vanskelig reise, men jeg roser deg for å ta det første skrittet og ønske å gjøre en endring. Ja, det har ikke vært lett. Jeg føler at disse lastene har blitt barrierer i livet mitt. Jeg skjønner. Kan du fortelle meg litt mer om de spesifikke lastene du håper å overvinne? Vel, jeg vil helst ikke komme inn på detaljene her, hvis det er greit, men de påvirker definitivt helsen og trivselen min. Selvfølgelig forstår jeg helt. Det viktige er at du anerkjenner behovet for endring. Nøyaktig, og jeg vet at det ikke vil være en rask eller enkel prosess, men jeg er fast bestemt på å bryte disse vanene. Det er en veldig beundringsverdig holdning, John. Å ha den besluttsomheten og viljestyrken er avgjørende. Takk, Anna. Jeg antar at jeg bare leter etter råd eller strategier du måtte ha for å overvinne denne typen laster. Vel, det første trinnet er ofte å erkjenne problemet og forplikte seg til å gjøre en endring. Derfra handler det om å finne sunne alternativer og mestringsmekanismer. Det gir mye mening. Erstatte de usunne vanene med mer positive. Nettopp. Og det er viktig å være tålmodig og snill med deg selv gjennom hele prosessen. Å overvinne laster er ikke lett. Jeg setter pris på det perspektivet. Det er lett å være for hard mot meg selv, men jeg vet at jeg må være positiv. Absolutt. Feir de små gevinstene underveis, og ikke slå deg selv opp hvis du glir av og til. Fikk det? Jeg skal huske på det.
Alt dette har vært veldig nyttig. Anna, jeg føler meg litt mer rustet til å takle dette. Jeg er så glad for at jeg kunne gi litt nyttig veiledning, John. Husk at du har dette. Jeg er her hvis du trenger ytterligere støtte. Takk, det betyr mye. Greit, jeg burde komme i gang, men jeg setter stor pris på at du tar deg tid til å prate om dette. Selvfølgelig, når som helst. Ønsker deg alt godt på reisen din for å overvinne disse lastene. Du har dette. Takk, Anna. Jeg vil være sikker på å holde deg oppdatert om fremgangen min. Vi ses senere. Leksjon 9. Komfortabel med offentlige taler. Hei, Anna. Jeg ville spørre deg om noe. Jeg la merke til at du har holdt mange taler i det siste. Du har rett. Jeg har holdt ganske mange offentlige foredrag i det siste. Det er imponerende. Jeg vet at mange synes offentlig tale er veldig skremmende. Du har helt rett. Det pleide å være en viktig kilde til angst for meg også. Virkelig? Jeg hadde aldri gjettet det. Du virker så rolig og komfortabel der oppe. Vel, det er noe jeg virkelig har jobbet med gjennom årene. Det kommer ikke naturlig for meg. Det er godt å vite. Det er oppmuntrende å høre at selv noen så selvsikre som deg måtte jobbe med det. Definitivt. Jeg pleide å bli så nervøs før jeg måtte snakke foran en folkemengde. Jeg kan forestille meg. Hva gjorde du for å overvinne den frykten og bygge opp selvtilliten din? Det var en gradvis prosess, men jeg tror nøkkelen bare var å sette meg ut der oftere. Det gir mening. Øvelse gjør mester, som de sier. Nøyaktig. Jo mer jeg gjorde det, jo mer komfortabel ble jeg. Nå liker jeg faktisk å snakke offentlig. Det er fantastisk. Jeg er virkelig imponert over transformasjonen din. Takk, John. Det har ikke vært lett, men det har vært en verdifull ferdighet å utvikle. Jeg kan se hvorfor. Å kunne snakke trygt foran andre er en slik ressurs. Absolutt. Det har åpnet så mange muligheter for meg. Jeg vedder på. Jeg er glad du har funnet en måte å omfavne det på. Kanskje du kan gi meg noen tips en gang? Absolutt. Jeg vil mer enn gjerne dele det jeg har lært. Bare gi meg beskjed. Flott. Jeg tar deg opp på det. Dette har vært veldig innsiktsfullt, Anna. Jeg er glad du syntes det var nyttig. Offentlig tale er en ferdighet alle kan dyrke. Det er godt å vite. Jeg gleder meg til å sette noen av teknikkene dine i praksis. Fantastisk. Jeg er sikker på at du vil gjøre det bra, John. Bare husk å slappe av og ha det gøy med det. Jeg skal huske på det. Takk igjen for oppmuntring og råd. Leksjon 10. Dekorasjonsbeslutninger. Hei, Anna. Jeg ønsket å få din mening om noe relatert til hjemmeinnredningen min. Utmerket. Jeg vil gjerne komme med tankene mine. Hva slags dekorasjonsdilemma står du overfor?
Vel, jeg prøver å finne ut den beste måten å ordne møblene i stuen min. Jeg skjønner. Det kan definitivt være en vanskelig beslutning. Hva vurderer du? Jeg er splittet mellom å gå for et symmetrisk mønster eller et mer eklektisk arrangement. Det er et godt spørsmål. Det avhenger virkelig av den generelle stilen du går etter. Det er et godt poeng. Jeg er litt tilbøyelig til et mer moderne, minimalistisk utseende. Ok, i så fall kan en symmetrisk layout fungere veldig fint for å oppnå den estetikken. Tror du det? Jeg var bekymret for at det kunne fremstå som for formelt eller stivt. Ikke nødvendigvis. Med de riktige brikkene kan du få et symmetrisk design til å føles veldig elegant og moderne. Interessant. Kan du gi meg et eksempel på hvordan det kan se ut? Visst, forestill deg en sofa sentrert mot veggen, med matchende lenestoler som flanker den på hver side. Ja, det kan jeg visualisere, og så kanskje et salongbord og sidebord for å fullføre symmetrien. Nøyaktig, og du kan legge til noen skulpturelle eller geometriske aksenter for å virkelig forbedre den moderne stemningen. Jeg liker den ideen mye. Det høres ut som det ville skape et veldig rent, sammenhengende utseende. Definitivt, men selvfølgelig. Den eklektiske tilnærmingen har også sin egen sjarm. Det er sant. Jeg elsker ideen om å blande forskjellige stiler og teksturer. Absolutt. I så fall kan du leke med asymmetrisk plassering og varierende møbelformer. Det er et interessant alternativ. Jeg må veie fordeler og ulemper ved hver tilnærming. Ta deg god tid med det. Det er ikke et riktig svar. Det handler om å finne det som snakker til deg. Du har rett. Det handler egentlig om å stole på mine egne designinstinkter. Dette har vært veldig nyttig, Anna. Jeg er så glad for at jeg kunne gi et nyttig perspektiv. Gi meg beskjed om hvilken retning du bestemmer deg for å gå. Vil gjøre det. Jeg setter pris på at du tok deg tid til å snakke gjennom dette med meg. Det har gitt meg mye å tenke på. Vennligst abonner, liker og del kanalen vår. Din støtte hjelper oss med å lage mer flott innhold. Takk skal du ha.